De første symptomene er tretthet og dårlig appetitt. Man får feber om kvelden og en antydning til forkjølelse. Når sykdommen utvikler seg, øker feberen og det blir en sterkere forkjølelse. Man svetter om natten. I over 50% av tilfellene er det blodstyrtning. Edvard Munch begynte å male i 1879. I de siste 4-5 årene har han malt omtrent 1000 bilder. For det meste utsikt over landskap i nærheten av hjemmet og portretter av familien. Hvordan skal det gå med mennesker som tror på Gud i dag? Ikke sant, hvis de leser Bibelen og så henfaller til onanering? Ja, de stakkars klippa, de blir jo... De blir gærne. De blir gærne, ja. Det gjelder alle mennesker. Alle mennesker har kjønnslige drifter. Alle mennesker henfaller til onanering, mer eller mindre. Ja, kvinner også? Kvinner også. Peter Andreas Munch, som studerer til lege. Og Inger Munch, Edvards yngre søster. Hva er det du gjør ute så sent hver eneste kveld, Edvard? Skal du ha litt melk? Sent? Så sent, ja. Det var langt ute i små timer da du kom inn med natt. Så du driver og spionerer på meg, da? Spionere behøver jeg ikke gjøre, for jeg hører når du kommer inn. Og ikke bare hører, jeg lukter det til og med. På denne tiden samles en liten kjerne av radikale forfattere, kunstnere og studenter i Kristiania for å protestere mot det bestående. Deres talsmann, Hans Jæger, forfatter og anarkist, ivrer for at hans tilhengere skal forkaste det borgerlige samfunn og dets moral over, og erstatte det med en friere samfunnsstruktur, grunnlagt på respekt for menneskets kjærlighets- og følelsesliv. Alt ondt kan deles tilbake til kristendommen, hvor den undertrykker menneskets virkelig livsnødvendige lyster. Ja, hva er det med et anstendig menneske, da? Anstendig menneske, da går man ikke ut om natten og drikker og turer sammen. Du kan ikke kalle det, jeg vet! Nå forlanger jeg at dere tider styrer, så jeg kan få snakke ut med Edvard. Men du har foreldre, har du ikke det? Har du foreldre? Har du fortalt noen gang til dem at du ikke tror på Gud? Jeg har fortalt at jeg tror på Gud. Jeg vil ikke fortelle at jeg ikke tror på Gud. Ja, hvorfor ikke? Er du ikke i stand til å følge din egen fri vilje? Når Edvard Munch forteller Jæger om sine stadige krangler med faren, ber Jæger ham skaffe seg en pistol, gå hjem og skyte ham. Drikker du av meg? Ja, du kan ikke kalle det å drikke og ta et glass øl. Ja, det er både øl og brennevin. Det lukter brennevin. Det er også den der fryktelige Jæger som du vanker sammen med, det rene skjære antikrist. Det er ikke noe annet han er. Jægers krets omtales av Kristianias middelklasse som bohemen. Georg Brandes kaller den for den ville sigøynerbanden. De diskuterer til langt på natt nihilisme, anarki, Charles Darwin og Karl Marx arbeider, kunstens rolle, livets hensikt og fri kjærlighet. Nesten hele kretsen kommer selv fra middelklassen. Mange er protesterende kvinner. Men du sa at all ondskap kan føres tilbake til kristendom. Det sier at det ikke finnes ondskap utenfor den kristne verden. Det finnes det ondskap, men det er stort sett laget av moralske begreper. Og hvis jeg snakker om for eksempel barn fortsatt det samfunnet som eksisterer i dag, hvis menneskene fikk lov til å utfolde sine lyster og sine ønsker, så ville man være et mye lykkeligere samfunn. Jeg forstår deg. Jeg prøver da å forstå deg. Forstår du meg? Det later ikke til det, for du forsøker aldri å gjøre noe av det jeg vil. Du bare går etter dine egne veier, du. Nei, men likevel så forstår jeg deg, men du kan ikke forstå meg. Jeg forstår det atskillig bedre enn du tror. Det gjør du bare. Nei. Det forstår du ikke, du. Men hva med de krangerne i huset, da? Det virker jo aldri som vi forstår hverandre her. I mange av Munchs familiestudier er ansiktene bortvente. Han unngår menneskelig øyekontakt.
later at jeg aldri blir ferdig med deg. Nei, det høres sånn ut, ja. Fordi at du vil aldri gjøre sånn som jeg sier, og som ønsker du skal gjøre. Jeg orker ikke mer, jeg. Nå tier du stille.